er så sliten. Jeg har aldri vært så utmattet noen gang før. Ja! Og meldt sol. Tåler det. Jeg vet ikke om det her er lurt, egentlig. Det her var sykt, da! Rattjern! Oi, oi, oi! Dagerland, så at den kan stå litt skjevt, men fortsatt være i vater på toppen. Ja, så du må gjøre det sånn passer det igjen. Et halvt år siden så leste jeg en kommentar på Pinkbike som sa følgende: Is Norway a beautiful country well worth a visit? Yes. Would I come here solely for mountain biking? Absolutely not. Ok, Mr. Simba and Higgins, på tide å bevise hvorfor du tar feil. Og hvordan skulle jeg gjøre det? Selvsagt er svaret å bruke 20 dager i en Volkswagen Touran på en 4000 km lang reise til Nord-Norge. Det er helt ferske bremseskiver og pads og alt egentlig byttet litt på. Det er ganske viktig at alt funker når man skal sykle så mange dager på rad. Så for å bedde i nye bremseklosser så tok jeg en tur til Rauhovden. Det der er jo bare helt sinnssykt. Sykkelen jeg sykler på er en Rida 160 FR. Det er en ganske grov sykkel som skal klare å håndtere det meste, og det er også derfor jeg valgte den sykkelen. I Nord-Norge så er det veldig mye uforutsigbart terreng, mye bratt og steinete terreng, som gjør at det er ganske deilig å ha en grov sykkel. Oi. Sover i timen, gutt! Det er ikke noe lyder fra sykkelen. Alt funker som det skal. Skynder regn. Jeg merker nå at jeg har glemt å ta med bestikk. Det er jo skikkelig tabbe, da. Jeg har en sånn her. En sånn spork. Til og med luksusstol. Der skal vi sitte og slappe av. Sånn. Der er vi gull. Åh, life is good, ass. Du må ta litt ekstra, fordi man har ikke smør. Så man må ha litt ekstra. Det er lov. Videre dro jeg til Trondheim for å filme et filmsegment til Variations. Alt dere får er en liten teaser. Resten skal vises til neste år. Men mens jeg var i Trondheim, så var det tid for Red Bull Hardline. Og vi tok turen til Cranks Trondheim for å se på storskjerm. Her skulle vi få turens første overraskelse. Vi må jo gjennom det en gang, så det er bare greit å få ferdig med det. Ja, ok. Cool. Stisyklisten spanderte, og selv med protest så ble vi servert hot sauce med en klassifisering på 1 million Scoville. Et lite øyeblikk så gikk det greit. Men så traff det. En større eksplosjon enn SAR-bomben. Jeg prøvde å motstå, men skjønte fort at jeg måtte kaste inn håndkle. Og da kom beskjeden man absolutt ikke vil høre med hot sauce i halsen. Vi har ikke rømme. På Instagram hadde jeg sittet og doomscrollet på telefonen når det plutselig dukket opp en hysterisk engasjert syklist som hadde laget noen slabs. Og de som kjenner meg vet at slabs er noe av det beste jeg vet om. Umiddelbart sendte jeg melding og spurte om jeg kunne prøve, og like fort ble jeg møtt med et når-spørsmålstegn. Svaret var etter han var ferdig på jobb. Imens skulle jeg på en kjapp topptur i Namsos. Og det tok ikke lang tid å gå opp til Vattafjellet. Der fikk man se en nydelig utsikt utover Namsenfjorden og ideelt terreng for å varme opp på litt svan.
På tide med en liten lefse, kjenner jeg. Men når jeg skulle ta de første meterne, så skjedde det som absolutt ikke skal skje. Au. Uten forvarsel gikk kneet mitt under. Intens smerte, helt ut av det blå. Ingen feiltråkk, ikke noe fall. Og jeg vet ærlig ikke hva som føltes verre ut. 1 million Scoville, eller tanken om at turen og muligens sesongen var over. Det var bare en sånn plutselig veldig skarp smerte i kneet, som jeg ikke har opplevd før. Jeg har faktisk hatt veldig godt hell med knærne mine gjennom livet. Jeg har ikke hatt noen problemer fram til i dag. Men det var et lite lys i tunnelen. Jeg kjente at kneet ble bedre, allerede etter en halvtime. Ok, en sekund jeg må bøye meg, så er det veldig vondt. Usikkerheten var fortsatt der, men det gikk fint å sykle så lenge jeg ikke bøyde knærne. Jeg tenkte at jeg i det minste måtte se på slabben, selv om det kanskje ikke var mulig for meg å prøve. Riggen, og så har vi shuttlesjåføren her, som hitter. Nå er vi på vei opp her i bilen. Det har vært bilskyss, det. Ja, og her i Namsos så hater vi oppoverbakker. Nei, altså, oppoverbakka er om å gjøre å komme seg opp fortest mulig uten å bruke energi. Kjakan! Her er Kjakan 3.0 da. Ja. Så det er to parter, den parten her med X-en, og så den parten oppom. Og så har du på en måte kanskje 1.0 da, eller altså den vi bygde først, som er oppe på toppen. Det er ganske sjukt da. Ja. Kjakan var et kunstverk. Et perfekt kutta slab, delt inn i 3 seksjoner. Kjakan 1, 2 og 3. Ta med sykkelen. Oi! Det er sjeldent jeg er nervøs før jeg tar slabs, men den her ga meg litt sommerfugler i magen. Det der er bratt, ass. Så nå, i hvert fall nå når det er såpass bløtt, dere barnålen og sånn, så må jeg bare ta med ro på neste. Har du tatt det når det er så vått før? Nei. Jeg har ikke lov til å sykle når det er så bløtt som det nå. Jeg har ikke hatt siden i fjor. Skal du ta det i dag? Jeg må jo det. Vi må jo det. Ikke bomp ut om kanten nedpå her. Da ble det 40 meter med rulling. Så... Det sa ikke du til meg da. Nei, det visste jeg ikke, så det vil jeg egentlig ikke vite heller. Jeg sa det nå. Svartfjellet, Kjakan. Kjakan 1.0. Er du klar? Yes, vi tar hele igjen da. Ja. Få riktig plassering på foten. Den er bratt, ass. Du lever jo enda. Ja. Hæ? Ja. Ja da! Gi fader! Oh my lord! Det her var sykt, ass! Råkjørt! Jeg har så mye pain av hele veien. Var det den villeste dagen ever? I think so, yes. Og jeg vil si Kjakan fett. Norges feteste slab. Faktisk. Jeg fortjener det. I går var en helt fantastisk dag i Namsos. Det var en del ting som startet ganske kjipt. Og spesielt det med det kneet, det er faktisk litt kjipt. Men fantastisk service og kjempehyggelig å bli kjent med familien Skjerve. Nå er vi på vei mot Mo i Rana. Skal møte opp med Knut Lønquist. Jeg skal ha en dag nå med hvile før vi skal ut og sykle i morgen. Men hvis jeg våkner opp i morgen tidlig og kneet er like ille, så må jeg rett og slett. Mo i Rana er kanskje ikke kjent for sykling, eller det er ikke kjent for sykling. Og derfor var det litt rart når Knut Lønquist, gründer av Trailhead Nesbyen, valgte å flytte dit. Det virket som han koste seg, og hadde fått litt tid til å finne noen stier han ville vise frem. Med kneet i limbo,
så var det en rolig tur som var det lureste. Rausandhaugen var en kort og rolig tur. Og som navnet tilsier, så var det en rød haug av sand. Beliggenhet ca. 15 minutter fra sentrum, retning Sverige. Ja, de spruter rett og slett på kanten her. På vei opp så ble vi møtt med vindkast på 16 meter sekund. Og det er ekstra kjipt når det er direkte motvind. Wow! Oi, oi, oi! Er det litt vind? Der er toppen! Endelig! Hard motvind! Hard motvind i dag, ja! Og så viser det. Ja. Det er helt sjukt, liksom forskjellen bare på en halvmeter. Rausandhaugen. Er vi klare til å steppe ut i vinden her? Ja. Fordelen med motvind er at hvis du snur deg, så blir det medvind. Så ble det så rolig med en gang da. Og det følgende var det mest unike jeg har opplevd på sykkel. Sykling i 30 km i timen uten så mye som et vindkast i ansiktet. En helt vanvittig følelse. Dette er jo bare helt... Helt ivult da. Ja. Man kunne høre alle lyder, og man følte hvert eneste sandkorn som beveget seg under dekka. Det føles ut som det er tunga. For en fart på hardtailen da! Du bør ikke saktere på hardtail. Pause. Sjukt, ass! Jeg skjønner ingenting. Det føles som jeg har 0 PSI i dekka. Sjukt fett å sykle vindstille og så fort. Men det var jo... Det er helt rått. Jeg har aldri vært borti noe sånn. Det er supergøy. Se så fort da. Vi var der for 1 minutt ja, maks. Magisk. Hei på turen. Jeg kjenner nå at jeg har brukt opp kneet for dagen, men det var... Og etter turen nå så er den bedre enn i går før turen. Så det er bra. Kneet føltes bedre igjen etter en rolig tur til Rausandhaugen, men ikke helt bra. Vi skal opp på Tindan og videre opp mot Veten, som det heter. Først opp gjennom fin skogssti på skogsterreng, og så kommer vi opp på Svaberg og bare freeride oppover så langt vi vil, opp til det blir for bratt. Turen til Tindan var en litt lengre tur, og det ble neste dags mål. En bratt stigning på starten av turen gjorde ikke turen noe lettere, og kneet ble verre og verre for hver eneste høydemeter. Og varmt var det. Svetta bare rant. Sva skuffer aldri. Det er noe med disse fjellpartiene som gjør at man virkelig føler seg norsk. Utsikt rett ut i fjorden, med fjell under dekka, må være noe av det beste jeg vet om. Oi, oi, oi. Spektakulært da. Ja, det er ganske rått når det kommer over sånn. Det eneste problemet er at det kan være litt uforutsigbart til tider. Oh my! Der var den kanten. Oh my god.
Det gikk jo bra, men... Simon says, be born again before you dead. Slide, Simon up in smoke helps you mends you where you broke. When Simon says just take the pill, what doesn't kill you makes you well. Purple, yellow, lilac haze, home again, lost in space. We will do as Simon says. We will do as Simon says. Simon says what Simon knows. Follow like the river flows. Listen as your mind transcends with no beginning. There's no Hadde vi klart da 2 turer i Mo i Rana som jeg hadde planlagt. Ja. Jeg kjente jeg var på limiten i dag og hva egentlig kroppen tåler. Så nå skal jeg ta et par hviledager og kjøre til Skjeggen, som blir da turens kanskje hardeste tur. Ikke de fleste høydemeterne, men kanskje de bratteste høydemeterne. Og ganske mange av de også. Så hjem og ta en dusj hos deg, og så kjøre litt. Det blir bra. Ja. Et så fint besøk i Rana hadde jeg aldri forventet. Forhåpentligvis så finner Knut enda flere stier han kan vise meg neste gang jeg kommer på besøk. Og turen så langt, det hadde vært en fin reise. Men det var kanskje ett fjell som jeg hadde siklet på når jeg la lista for mulige reisemål. Langs Helgelandskysten så ligger det et fjell på 904 meter over havet, kalt Skjeggen. Så vidt jeg vet har ingen syklet Skjeggen før, og antageligvis med god grunn. Høydekurven er alt annet enn sykkelvennlig, men en del av meg lengta likevel etter noe litt idiotisk, for det er litt sånn jeg er. Men skulle jeg klare den turen, så var det mye som måtte klaffe. Været var kanskje det minst viktige, selv om det ofte er den største prioriteten. Her var det mye viktigere at jeg som person var mentalt og fysisk forberedt for mye slit, mye motgang, og ikke minst mye smerte. Jeg klarer det her. Det er veldig vanskelig, men det er litt sånn, jeg vet ikke om det her er lurt, egentlig. Det blir faktisk ikke helt ille, altså. Det er bak der som jeg er litt redd for det er så veldig vanskelig å se hvordan det ser ut da. Jeg synes de her er kjekke, altså. Utrolig raske. En som at jeg har ikke noen måte å steke på det enda, fordi jeg har ikke sånn grill. Jeg må få tak i en type grill på Biltema et eller annet. Det er en ferje til, og så er vi i Glomfjord egentlig. Så ikke noe hastverk i dag. Må sitte og restaurere, lade opp beina. For den turen som kommer på Skjeggen, den blir heftig, altså. Alle de andre turene er på en måte garantert at det går, fordi jeg vet at det er innenfor grensa mi, men det her er litt sånn på kanten da. Og da får man ekstra lyst til å klare det, ikke sant? Heldigvis var det mye som var på min side. En kollega av mamma hadde et hus i Glomfjord som jeg kunne låne. Der kunne jeg endelig slappe litt av, lage mat, sove godt og lade alle batterier. Idyllisk og nasjonalromantisk er nok ord mange vil beskrive Selvstad med.
Og etter et veldig hyggelig møte med en dame som overrakte meg en nøkkel, så tok jeg meg inn i det nydelige Hvite huset til Trond. Kjøleskap. Strømmen kommer. Og helt nydelig her. Kjempefint. Så koselig. Her har vi familien da. Alle sammen ser ut som kong Harald. Til middag var det en litt stresset handelliste. Det er vanskelig å velge hva man skal kjøpe når man er på reisefot. Spesielt når det eneste kjøleelementet man har er en kjøleboks. Da blir det mye boksmat og mye rart man må handle for å unngå matforgiftning. Men det ble likevel den beste middagen hittil. Ser jeg bort fra middagen hos Knut, så var det bare burgere og en tacomiddag uten rømme i Trondheim jeg hadde spist. Ikke noe særlig å skryte av. Det er faen meg litt av en utsikt til å spise middag, det, altså. Det ser ut som en sånn fake bilde som er hengt på utsida. Litt sånn rar mix av ingredienser i dag. Jeg var litt stresset på butikken her, og så ble det bare det ble. Men det er veldig godt. Et eller annet med stekt champignon som alltid gjør alt bedre. Jeg fikk tips av en som heter Jonas om å tørke champignonen i plata. Typ så lenge du gidder. Så den blir helt hva skal man si, tappet for vann da. Og så kan du begynne å steke den i olje. Og det blir veldig godt. Og det jeg prøvde, det er helt magisk. Men det tar alt for lang tid. Jeg prøvde å tenke så lite som mulig på morgendagens tur, mens jeg fikk meg en god natts søvn. Jeg hadde antatt 7,5 timer til topps. Da var jeg akkurat på toppen når klokka bikka 23. Men på vei ut til Skjeggen så fikk jeg en klump i magen, for jeg skjønte for første gang hva jeg hadde planlagt. Dette er ikke som noen andre turer jeg har vært på før. Det nærmeste er kanskje Gaustatoppen, men det er barnemat i forhold til Skjeggen. En del av meg sier at de absolutt ikke bør gjøre det her. Mens en del av meg sier at hva er det verste som kan skje? Og det er ganske mye ille som kan skje. Skjeggen kan deles opp i 4 deler. Del 1 er den verste. 200 høydemeter, så å si rett opp, i steinrøys og i kratt. På et punkt så må du opp en stige, og etter det er det 100 høydemeter til, så bratt og så trangt at du ikke kan ha sykkelen på ryggen. Her må du rett og slett dytte den i 50 grader bratt terreng, mens bakken smuldrer opp under deg. Klarer du denne delen, er du oppe på første platå. Gratulerer! Du er nå kommet opp til 250 høydemeter. Nå er det bare 650 igjen. Videre opp er det et bratt parti, før det er oppe på 350 høydemeter. Velger du å fortsette, er det et ganske langt stykke med bæring av sykkelen. 150 høydemeter opp til ryggen, hvor mye av stigningen er på rundt 40 grader. For bratt å dytte, men i hvert fall åpent nok terreng til å ha sykkelen på ryggen. Er du heldig nok å komme deg opp til selve ryggen, så har du så å si klart det. Herfra er det jevn og snill stigning til topps. Hvis du er vant med gambling, så har du garantert hørt om sunk cost fallacy. En logisk feilslutning som sier at fordi vi har brukt mye energi på å komme til et punkt, så er det verdt å fortsette. Selv om kostnadene egentlig er høyere enn gevinsten. Og hvis det er en ting som skulle beskrive denne dagen, så er det nok det. Allerede etter 30 høydemeter var jeg ganske ødelagt. Med en sykkel på 19 kilo og en sekk på 10, så valgte jeg å gå opp til første partiet med sekken, og så ta med sykkelen etterpå. Dagens største crux.
kjempeskummelt for meg, for jeg har høydeskrekk. Men også fordi at stigen holder på å revne i tauet som den henger fast ved. Det er ingenting her som gjør det her noe komfortabelt. Det blir liksom sånn her. Så blir det sånn. Å, den sklir. Den her er ikke noe trygg heller. Å, fy faen. Dette er jævlig. Oi, oi, oi. Jeg er ikke ferdig. Ikke ferdig før jeg er ferdig. Åh, det er sånn skummelt. Yes! Ja, ganske drit. Det er vanskelig å få fram hvor skummelt det er, fordi du kan ikke falle der. Det blir for høyt. Det var den verste delen unnagjort. Så nå er det bare 700 høydemeter igjen, men det er i hvert fall slakere. Og ikke så skummelt. Så det blir bare konstant jobbing nå oppover, og så snur jeg bare hvis ikke det går. Ikke vits å drive og gjøre noe som er dumt. Selv om det der var litt dumt da, kanskje. Litt grann. Etter stigen var passert, traff den andre bølga med sunk cost fallacy meg igjen. Nå hadde jeg jo klart stigen, så hvorfor skulle jeg snu nå? Men fra stigen opp til første platå, så var det bratt. Kjempebratt. Det er det hardeste, fysiske hardeste jeg har vært gjennom i mitt liv. Og så holdt jeg på å si mentalt hard å stå, men det er ikke mentalt hardt å komme seg opp. Det er mye mer mentalt hardt å si at nå må du snu, for det her blir for dumt. Jeg sitter her og tenker litt, det er ikke så lett når alle de fluene prøver å ta meg. Her har vi vært, ikke sant? Gikk av beien, startet på kjempebratte steintepartiet. Så kan dere se. Vi har gått over dette drittbrattet her, som er sånn typ 60 grader. Det blir slakere. Det blir ikke lett. Det blir slakere. Kanskje jeg kan komme opp til ryggen. Jeg tror det er ganske klart nå. Det kommer ikke til å nå toppen uansett hva som skjer. Men det hadde vært gøy å få sykla litt grann opp på ryggen. Nå har jeg faktisk overgått meg selv på alle mulige måter. Valget om å fortsette oppover var egentlig ikke tatt med noe logikk. Det var bare egen stahet, og jeg klarte å kave meg opp til det andre platået. Mens jeg nøyt utsikten, så var det enda et element som skulle sette turen i limbo. Men bak oss her så brygger en storm. Få sjekke værvarselet på nytt. Oi, oi, oi. Og meldt sol. Kan ikke fortsette opp hvis det skal bli sånn. Da blir det for farlig med lyn. Det står jo mindre enn 2% sjanse for regn, men bare det kommer nærmere og nærmere. Du ser jo at det renner. Hvis det er det som skal stoppe meg nå, da blir jeg faktisk litt pissed, altså. Fordi nå er jeg ikke langt unna. Nei, sånn. Jævlig mye klø. Åh. Ok, her er planen. Det ser ut som det er en storm som kan være over i løpet av 30-40 minutter. Så jeg bare gønner opp inn i skogen, tar på meg jakka, finner et eller annet tre å sitte under, og så håper vi at det ikke begynner å lyne. Nå gikk jeg ned i skogen her bare for å skjerme meg litt for regnet. Og det har vart noen timer kanskje, snart en time. Det blir litt sånn halvkald og lei av å stå her og vente. Nå venter jeg bare på at det skal passere, og så tenker jeg at jeg begynner på oppoverturen igjen. Det blir nok ganske glatt opp i lyngen der, på gresset. Så, ja. Kanskje litt sånn suboptimalt, egentlig. Etter en time ned i skogen, så valgte jeg å fortsette oppover.
Og det tilsynelatende siste krukset sto for tur. 150 høydemeter i 40 graders helling. Knærne de begynte å gjøre ganske vondt. Hvert steg tok jeg så jevnt som jeg klarte for å spare knærne, men nå begynte kroppen å gjøre vondere og vondere. Jeg tvilte så mye. Jeg var helt sikker i huet mitt på at dette ikke kom til å gå. Det var akkurat som jeg hadde sett for meg. En relativt slak, perfekt rygg opp til toppen. Da blir det så bombing. Går det å gå i 90 km i timen her. Jeg sa at jeg ikke kom til å gå til toppen, men jeg har fortsatt 3 barer med mellombar igjen, og en halv Stratos-sjokolade. Så jeg tror nesten det går, Vi går for toppen. Siste lille sånn her innspurten nå. 300 høydemeter virket som ingenting når jeg visste at jeg kunne dytte sykkelen opp til toppen. Det betydde 19 kilo mindre å bære på. Likevel skal man ikke gå langt før kroppen minner deg på at grensa egentlig er nådd for lenge siden. På toppen så tillot jeg meg selv å juble litt, selv om jeg ikke stod der med noen god følelse. Ja! Jeg er for sliten til å gjøre det her, egentlig. Wow. Det er rart å gi alt man har, klare målet sitt, men likevel være skuffet over seg selv. Skuffa over å ha ignorert alle tegnene som sier at man bør snu. En 8 timer lang kamp mellom id og superego. Og denne gangen så var det id som vant. Og nå måtte id møte konsekvensene av sine impulsive valg. Jeg ser på meg selv som en ganske realistisk person. Som regel så har jeg på en måte vært veldig flink til å definere akkurat hva jeg klarer. Og når jeg satt denne turen her, så visste jeg at den kom til å være helt på grensa til hva jeg har inni meg. Selv nå, når jeg sitter på toppen her, så er det ikke verdt det. Det har ikke vært verdt det å dra opp hit. Det har kostet meg for mye. Og jeg er veldig redd for knærne mine. Jeg kjenner jeg er så sliten. Jeg har aldri vært så utmattet noen gang før. Go.
klar. Nå må jeg sette meg ned litt her og bare ta det inn, rett og slett. Hæ? Jeg klarte å fucke opp begge shotsa, både droneshotet og GoPro-shotet egentlig, men nå er det såpass sent. Jeg er såpass kjørt at hvis jeg prøver noe mer nå, så kommer jeg bare til å gjøre ting verre. Så vi sier oss fornøyd med utsikten, og så har vi et kjempeoppdrag foran oss her. Jeg gruer meg som bare rakkeren. Men ja, vi får se. Litt småredd. Eller ganske redd. De som har opplevd det, vet hvordan det er når kroppen skrur seg inn i overlevelsesmodus. Når man skjønner at man er helt på grensa. Det er liksom så sykt vanskelig. Man får en vanvittig boost og et målrettet fokus på å gjøre det man må. Her gjaldt det å komme seg ned på en trygg og forsvarlig måte. En skade ville gjort meg helt immobil, og her hadde jeg ingenting til overs. Det der var som å stå på hendene i et helt minutt. Det var tungt. Mens jeg jevnt tok meg nedover stien, så valgte jeg å oppdatere familien på hvordan jeg lå an. Og det var første gangen de hadde vært bekymret for meg på tur. Nå var det bare én ting som kunne ødelegge resten av dagen. Nå kommer vi til det jeg har gruet meg til i hele dag. Tre ganger. Åh. Det som skulle vært turens høydepunkt, hadde blitt til en overlevelsesøvelse. Ikke helt ideelt. Jeg overlevde. Oh my god. I live, i det minste. Neste stopp var Bodø, som er kjent for vanvittige flytstier ved kysten. Og heldigvis så var det bare 4 timer kjøring fra Glomfjord. Og jeg kom meg fram før dagen var over. I dag var det hardt å stå opp. Det var tungt å bare kjøre. Ok, jeg ser hvor rask jeg har blitt på her da. Toddy og Totis. Det er faen meg en kombo, ass. Hadde vi stokk bremsekloss igjen foran, så da er det egentlig ikke noe feil med sykkelen. Jeg vet ikke hva jeg skal da egentlig. Jeg har ikke lagt noen sånne konkrete planer for Bodø. Men jeg har jo lyst til å sjekke ut den siden her, som ser veldig bra ut. Etter litt tenking, så vet jeg nøyaktig hva jeg skal gjøre i dag. Og det er å sitte på sykkelen og virre litt. Ingen obligasjoner, ikke noe kamera på ryggen, ikke noe vekt. Bare gi kroppen litt tid til å hvile og bare nyte syklingen litt. Jeg tenker jeg må prøve å komme opp til toppen, som ser ut som den der borte. Dragt.
Dette her kanskje prime eksempel på hvorfor vi trenger NOTS. Tenk om en dag vi stemmer inn en litt sånn fascistisk regjering som bestemmer seg for å fjerne syklister fra allemannsretten. Da mister vi tilgang til denne stien her. Og det hadde vært tragisk. Aldri har jeg sett så fine stier før. Ingen steiner eller røtter. Ikke noe gjørme eller grus. Hadde man laget en ønskeliste over forhold for sykkelstier, så hadde Bodø oppfylt alle krava. På toppen så jeg innover fjellet og tenkte at jeg bare ville sykle lengre og lengre, men jeg visste at det var for mye å be om. Fikk jeg sett Bodø på sitt beste da. Helt vindstille i dag. Magisk. Det var nesten litt rart å sykle i Bodø, for stiene her var så smale. Det var rett og slett litt vanskelig å holde seg på stien, for den var så smal. Ofte forsvant stiene bare inn i gresset, og du måtte lete for å finne deg tilbake igjen. Oi, se her. Naturlige broer. Veldig kult. Skal vi ta sjansen å fylle på litt vann? Så er det bare å stikke hånda ned i. Håpe på det beste. Meget godt vann. Ok, stien forsvant litt, men jeg ser i hvert fall den kommer igjen der nede. Så vi kan sikte på den varden der da. Med et flatt mobilbatteri så ble jeg nødt til å navigere etter hukommelsen. Jeg syns å huske at superstien gikk på sørsiden av ryggen, så jeg holdt øya åpne. Det er veldig gøy med litt sånn freeride nå da. Altså det er jo nesten gøyere det egentlig. Det er litt uvanlig å lage stier på nedsiden av ryggen sånn her, men jeg skjønte fort hvorfor de hadde valgt det. Det var en perfekt benchcut hele veien ned. Null tegn til erosjon. En sti som var så forutsigbar som stibyggerbøkene sier at de bør være. En total motpol til turen på Skjeggen. Det er bare insane hvor bra det er. Det er bare helt insane. Jeg hadde ikke lyst til å stoppe, for det var så jækla bra. Low key, high key, beste stien i hele verden. Ingenting som kommer nære. Jeg tror ingenting kan bli bedre enn det. Antall ganger jeg har sagt at en sti er verdens beste, er nok godt oppe i et tosifret antall nå. Men her var det ikke bare adrenalinet som snakket for seg. That's tight. Dette var og er verdens beste sti. Oi. Oi. Wow. Jeg får på et lite bad nå. Det var godt å kjenne på en revansj i Bodø. Selvtilliten var på vei opp, og kroppen føltes ikke så voldsomt vond ut lenger. Jeg hadde også nådd et punkt som jeg var fornøyd med. Skulle ting gå skeis herfra, så hadde jeg vært fornøyd med det jeg hadde opplevd så langt. Neste stopp på turen var Lofoten.
Egentlig så skulle jeg ta ferja fra Bodø til Lofoten, men den var fullboka. Nærmeste ferje var Skutvik til Svolvær. Svolvær og Kabelvåg har jeg et nært forhold til. Her bodde jeg i 8 måneder før jeg flyttet til Nesbyen. Men tankene om utbrentheten jeg hadde slitt med mens jeg bodde her, gjorde at jeg kjørte kjapt forbi mot Leknes. Dessverre så var alle vennene mine i Lofoten opptatt med lange arbeidsdager og seminarer, så her ble det enda en solotur. Kroppen gjorde det den kunne for å restituere fra skjeggen. Men det føltes ut som ingenting hadde blitt noe bedre siden jeg var i Glomfjord. En slags blanding av mental og fysisk utmattelse gjorde at jeg brukte flere dager i bilen mens jeg ventet på godt vær i Leknes. Til slutt så fikk jeg ut fingeren og giret meg opp til en tur på Smørdalskammen. Det er interessant, for det er kanskje en av de få toppene hvor det er hvor selve slutten av turen, eller toppen er liksom lavere enn midtpunktet. Sauer som bare chiller den helt ut på kanten. Jeg hadde med meg så mye tøy i dag. Det var så kaldt oppe ved bilen. Og så kommer de hit, på toppen av fjellet, og så er det helt vindstille. Det var bare fantastisk. Kroppen sliter med å ta opp vann i dag, kjenner jeg. Jeg har snart drukket en halvliter, og jeg føler meg bare enda mer tørst enn jeg gjorde i stad. Jeg får ikke nok elektrolytter i kroppen. Bra da, med en liten sånn oppbakke, for da får vi varme opp før vi skal ned igjen. Det er genialt, det. Da begynner det. Moroa. Jeg tror kanskje Smørdalskammen hadde vært i bedre tilstand før, men nå hadde det blitt til en 4-felts motorvei. Og jo bedre man er til å sykle, jo mindre liker man sånne stier. Det virker kanskje bortskjemt å klage på en sti som har så fin utsikt, men utsikt er jo noe vi har overalt i hele landet. Det var jo ikke at stien var for lett som var problemet, det var at den var for brei. Bodø hadde jo bevist at enkle stier ikke nødvendigvis var kjedelige. Almost on the rock. Oh my fucking God. Nå går det halvsprekende fort her. På vei ned så var jeg overrasket over hvor lite jeg likte syklinga her, og tenkte at jeg bare var i dårlig humør. Men etter et par dager med refleksjon, så skjønte jeg at ingrediensene for en morsom sykling ikke nødvendigvis er så konkrete. Nå har jeg ankommet Skjomen, som ligger en time unna Narvik, litt sør. Og her er planen å sykle Planen er å sykle Reinesfjellet, som er der oppe. Og det er, jeg tror det er 14 kilometer med nedoversti fra noe 1000 høydemeter og ned til sjøen. Reinesfjellet er en once in a lifetime opplevelse, og jeg hadde brukt den forrige turen dit
for å filme et filmsegment. Denne gangen så ville jeg nyte syklinga selv. 14 kilometer med sva i nedoverbakke. Turen er derfor best i tørt vær. Og som Yr hadde meldt, så skulle det for det meste holde seg tørt, med litt småyr midt på dagen. Men akkurat når vi nådde toppen av Reinesfjellet, så kom det yret som Yr hadde meldt. Men litt småyr ble fort om til småhagl, og deretter til bøtter med regn. Nå begynner det jo ordentlig. Det er voldsomt det vær. Det er typisk akkurat når man skal ned. Ja. Hva faen? Kan jeg få denne jakka? Jeg tror jeg må ha den jakka. Jeg tror værgudene hadde hørt om sytinga mi på Smørdalskammen, for nå fikk jeg oppleve noe virkelig unikt. Sorry. Her har du de brunflekkene, og de er såpefulle. Det er litt kult at du kan sykle i elva. Her er mest. Men det er glatt. Her er glatt. Her fikk du virkelig testa bremseteknikken. GoPro-effekten er stor. Jeg tror det er ca. 20 grader bratt her. Det så sketsj ut den ruta du tok. Ja, det var helt på grensa. Det var så bratt. Men litt lenger fram så hadde vi syklet ut av regnlomma, og vi var tilbake igjen på tørt fjell. Og vi fikk et lite håp om at siste delen av turen kunne være tørr når vi kom dit. For siste delen av Reinesfjellet er ganske bratt. Og bratt sva og regn går sammen som fårikål og ketchup. Tenker dere om været? Her har vi det. Hvilken vei går det? Det er liksom overalt. Ja, føler vi ligger i lommen. Ja, vi er i den ene. Nei, men det som er, vi vet jo en alternativ vei er uansett alltid ned der. Dette veien der. Ja. Men uansett hva som skjer, så blir det klissåte hvis vi sykler den der. Så hvis vi bare går og gjemmer oss under der i typ en halvtime da. Og så kan vi i hvert fall se om det blir noe bedre. Det bøtter ned i rommen. Sånn ordentlig. Men der ute er det jo helt klart på toppen. Ja, både stopp. Ja, men det er kjent. Det var ikke så ille. Har vi bål her? Ja. Helvete. Skal vi bare beine ned? Jeg er med på alt. Jeg er ikke så lynekspert. Bare komme sånn her. Vi er litt høye her da, synes jeg. Helvete, jeg liker ikke å være i høyden her, ass. Nei. For andre gang på turen så kjente jeg på dødsangst som virkelig satt en skrekk i meg. Et dobbelt dødsfall mens jeg studerte i Volda gjorde at jeg alltid har vært litt paranoid for lynnedslag. Og akkurat der var vi i den perfekte posisjonen for å bli en tragisk nyhetsmelding på NRK. Litt mot venstre kanskje, ut på svanen her. Oi, shit, høl. Oi, fuck. Ah! Oh my god. Glatt. Oi. Fy faen, det her er skummelt, altså. Det her var sketsj. Oi, oi, oi. Helvete. Jeg gidder ikke. Det var ikke dette jeg mente når jeg tenkte at jeg ville ha noe som var mer spennende. I motsetning til adrenalin, så var dette en annen følelse. En følelse som ikke var noe god i det hele tatt. Det torner litt nå. Skal ta imot
Ja, gjerne det. Thank you. Og greit. Ja, jeg har mindre dødsangst nå enn jeg hadde i stad. Jeg var ekte når jeg gikk over den lille kanten der. Ja. Da var jeg sånn, oi fy faen, nå er jeg i en posisjon jeg ikke bør være i. Men den følelsen avtok litt jo lenger ned vi kom. Og jeg fikk nok fargen litt tilbake igjen i ansiktet når jeg skjønte at vi var trygge for lynet. Bare rette litt en sving. Yeah, nice. Oi. Det her er jo vanskelig. Ja, faktisk. Litt av en opplevelse det her, altså. Men jeg synes det her er artigere enn å ha en dass topptur på ski. Ja, jeg er helt enig. Det her er ikke kjempegøy. Av en eller annen grunn. Etter en kommentar fra Gabriel så skjønte jeg at det ikke var en privilegert følelse jeg hadde hatt på Smørdalskammen, men heller kanskje en mer universal følelse som mange syklister deler. Det er det bare. Ja, kom ut ned. Vi overlevde, det er seier. Ja, det er gæren. Det er ikke gøy når det er alt for lett, eller alt går som det skal. Å sykle gjennom glatt svaberg i pøsende regn var uendelig mer moro enn å gønne på ned Smørdalskammen. Det var kanskje ikke komfortabelt å være gjennomvåt av regn når man skulle sykle den lange veien rundt fjellet. Men det var likevel en bedre opplevelse. Dessverre så vant Narvik denne gangen her. Og selv om det er kjipt i øyeblikket, så betyr det jo bare at jeg har en unnskyldning til å komme tilbake igjen. Å, det er langt igjen. Nå er jeg i Harstad. Jeg merker litt på den burnouten nå. Det er såpass mye motgang. Men problemet er jo at jeg bor i en liten familiebil. Når du er såpass lenge på tur, så må du finne noe annet å gjøre mellom dagene. Du kan ikke sykle i 30 dager i strekk. Men når du har den sykkelen på taket, så har du på en måte ikke noe valg, da. Så nå har jeg lyst til å bare få litt value. Litt sykling for penger. Ikke bare jobbing hele tiden. Ensom i bilen min så sutret jeg litt mer over livet, men så fikk jeg heldigvis en melding fra Stian om at jeg måtte sjekke ut det nye bygget i Harstad Bike Park. Jeg er en person som trives solo, men på denne turen så hadde det blitt litt for mange dager alene i bilen. Derfor var det perfekt timing når jeg plutselig traff på noen gode venner i Harstad. Og en fellestur var den perfekte kuren mot ensomheten. Å, dusty, ass. Ok, vi har klatret opp på toppen av en liten kolne her, nærme sykkelparken, litt bak Harstad. Vi har fått med en ganske bra gjeng. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 personer. Litt fra alle aldersgrupper og mange veldig gode syklister. Så nå skal vi ta en liten gønnings ned her. Veldig gøy. Av alle syklistene så var jeg den desidert treigeste. Og jeg tror ikke jeg var den eneste som kjente på litt av konkurranseinstinktet nedover bakkene der. Eller guttastemning, som noen vil kalle det. Noen synes kanskje det er litt voldsomt. Jeg tror bare det er veldig sunt. Hey, it's not the same. If I close my eyes, maybe I'll feel you again. Hey, relight the flame. Draw it out with your hands, cover every inch of my pain. I've crossed to the other side. I turn my promises into lies. Oh, until the morning light, falling in your arms tonight. Strange, but it feels so right. Den eneste som antageligvis var imponert over syklinga mi, det var nok meg selv. Og jeg synes det gikk ganske fort nedover bakkene der. Og selv om jeg følte meg bra, så var det fortsatt en sti som jeg måtte ta. Antykje.
Jeg tror jeg klar. Yes. Yeah. Oh. Okay. Det ganske langt opp, ass. De svære, ass. I hvert fall den der, jeg tenker. For du må så mye over, ja. Reinis, what do you think? On my skill level, what do you think? Be honest, be honest. If you do this one, Yeah. and you don't land on the inside, but you do it like nicely on the left, Yeah. on the next one you don't need to pull, you just roll in. I'm not feeling bad, but I'm not feeling too good. Ja, I need faster. Ok, folkens, jeg tror jeg skal prøve. Så jeg får litt plass. Lykke til. Takk. Oh, fuck. Oh my lord. Something is loose on the frame. No, this is normal flex. Think so? No, man, this is fine. This is... Nei, nå det noe galt her. Det sitter fast. Ja, jeg får ikke... Fader, ass. Ja. Der giret fast i... Nei, jeg tror ikke det skjer. Jeg tror giret mitt for skjevt. Det skjedde ikke for 2 år siden, og det skjedde ikke i år. Skuffende, men ikke uventet. Jeg hadde vært dårlig til å trene på hopp, så det var litt for optimistisk å tro at det skulle gå. Men det var ikke dette som gjorde meg skuffet. For kroppen, den var like sliten fortsatt. Og jeg hadde ikke nok energi til å satse ordentlig på hoppet. Dette var langtidseffekten av turen på Skjeggen. Og mange av de som ser denne videoen hadde nok trodd at jeg kanskje overdrev litt når jeg sa at den turen ikke var verdt det. Men her beviset. Jeg hadde nå sovet 22 netter i bilen, og hadde egentlig 13 dager igjen av reisen. Men jeg bestemte meg for å snu. Som en som har vært utbrent før, så vet jeg hvordan det føles når utbrentheten nærmer seg. Det eneste forsvarlige var å sette kurs hjemover. Turen hadde ikke gått som planlagt, men jeg hadde likevel opplevd en livstid med fantastisk sykling. Men en ting var i hvert fall sikkert, og det var at jeg hadde motbevist Simba and Higgins. Det bare slipp bremsa! Woo! Ja da! Helvete, jeg var akkurat sammen med våpen. Jeg tror den var fin. Jeg må nesten skryte på meg en sykkeltur da, opp her. Må jeg ikke det, da? Det var det beste vannet jeg har smakt. Du må gå hele veien ned sånn her, ja. Og godt ved siden da. Som twerker. De overalt. Det helt vanvittig. Gøy! Now I have worms all over my body. Oi. Nå klikker det.
lever! Hei! Det var helt rått. Nå masse brenneslær.